God kveld, godt folk. Det jeg som en Sivert Paulsen Brattberg fra Beistaden, gårdbruker. Jeg kommer ifra Osnes. Jeg har besøkt en Skiljås. Vi har diskutert Norges fremtid. Jeg skal på riksforsamlingen. Napoleon var en maktsikar i krig med britiske folket det bar. På kjøben han red ble skip brent opp, drakk normen med i keiserens tropp. Prins Fredrik Rome, Napoleons herr, lå kag i og sult og døden sin skjær. En krig som førte til trangere kår, en krig som varte i hele 7 år. Og svenske kongen han sendte armada, politikere prøvde stoppen med svada. Svenskene fant ni arvig til oss, en ormens klare protester til tross. Soldater i land etter land lå der livløs, det verste scenario som finnes. Da ble Bernadotte valgt til kronprins. Hør, hør! Tok navnet Karl Johan og drøftet med både. Den russiske tsar England ville forråde og endre på norske embete. Ta landet fra Danmark og gi det i stedet til Sverige som er av stasjon. Frihet ligger bare en illusjon, men førte til en konklusjon. Norge ble ikke selvstendig nasjon. Kreatur bort til en annen stor går brett og slett. Var det ikke det jeg sa? Her på gården driver vi synd. Forretning må jeg si, vi leier folkets arbeidskraft og tid. Gir dem vår veldedighet, legde ordning heter det. Jeg forventer stor innsats og flid. Det er jo slaveri! Det er ikke slaveri, eller ikke betleri. Nei, ikke det jeg vet i alle fall. Mange her, de var forfylkt, døden er av tørst og sult. Men her får barn og voksne det de skal. Kunster, være attraktiv for menn. Omgi seg med sterke dukster for å lokke den som har verdslig rikdom og kan gi et realt bud. Skaffe henne dannet hjem, ta ansvar for sin brud. Som har verdslig rikdom og kan gi et realt bud. Der må læres mye før en står i brudeskrud. Veldedighet og selskap, det blir stort i hennes liv. Men aldri vise kvinnen i seg før de er mann og viv. Selv om kjærligheten brenner, hun blir varm og våt. Aldri må hun vise noen mann at hun er kåt. Sitte det med